Så David, han får en spaseret ur av tæsjonen. Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO og I dag så får jeg snakke om evnet Freistingar, eller at vinna av Freistingun. Så for å begynne vi, hva en Freisting? Freisting kommer I ødelen formen og skapen. Freisting, eller at frøsta at lokka, tøla, dara eller forføre. Alt I Freisting I grunden I likt, som vi switcher I Emmaus Bíbliuskeið. Fleste folk setter Freisting I samband med seksuella Freisting, men Freisting kommer I ødelen formen. Det kan være alkoholtroblagar, stoffer, pornografi, men det kan også være at vi er løtt ut I egoisme, negativitet, dara tankar, at vi føler oss virusleis, at vi stora eller at vi er bengen. Freisting kan også tenke skape penigaligen høpe. At vi da at kjøpe loder som vi alls ikke har tørva. Og vet du hva? Bibelen sier at alle mennesker vil være frøsta. Det ikke 8 mennesker som har livet og omgant vi har opplevd frøsting. Paulus sier nemlig at frøsting menneskelig. Ungen frøsting kommet av tikkun utan menneskelig, og gode trofaster han skal ikke lete tikkun være frøsta uten til I tider med. Nei, han skal sammen vi frøstingen og gjøre tikkun utgångene ur henne så de får 12 henne. Paulus trasher rytmen ved å si at det har opplevd menneskeligt. Noe som alle mennesker strøs vi. Så om du strøs ved frøsting, så det menneskeligt, og du ikke et samadler. God lover ikke fri okken ut fra røntgen eller frøstingen, men han lover at avmarska styrkene og frøstingene, og at gjøre tær og utved. Såleis at du vil føre for berene eller tålene, og den utveveren ikke gode. Til en frøstare, Satan, som utgjetter å få til å fedle I frøsting. Først så vil han alls ikke at vi skulle gjøre godsbød, men så tar vi vår godsbøden frelst, så vil han gjøre alt han kan til dess å få kunne fedle, ivast eller være benchen, følgende, storsna eller kølne, så hvis jeg ikke skulle brenne for okkara herre. Men det stender, tider bøden mine av gode og hava sikret høyr, til han som uttikken større enn han som I heimenon Så Satan, han I heimenon han stersker, men god større enn Satan og hever vunnet av Satan. Kvui verur hin trúgvandi frøstaur. Bøyna veien ta en vår frelstur så blir en stor bardei. Hin trúgvandi hever framvis hina gamla naturna likam, som alla tugina røyner at drian ut I synd. Men nu hever han òsni hina nudja naturna innan oi, loiv Guds, som Hettar synd, og innskjer at gjera det som rett Og hesar tver naturna tar berges avhaldande mot hver Hin gamla naturan ogruande önd. Hon kan ikke bliva beter, og hon verer ikke ikke bort for hin trúgvandi for heim til himmels. God fordømde de gamla naturna, ta Jesus støy av krossen. Og God innskjer at hin trúgvandi skal færa vi henne som hon deg. Luvga henne ikke. Gjev henne åtte rom og unga møvlaga. Men hin nudja naturan, luvgods, hon ikke hin trúgvandi at gjøre det som godt Hon øyre vera luvga og hon øyre vera truklån. Og I mynda der hesa bor naturna som 2 hestar som spenter fri en vokn. Og en svarstor, gamla naturan, og en kvitur som nudja naturan. Tar drev voknen kvør som en ved. Og vars tog for vinner? Jo, tanna taimon som fær møyr at eta. Så det øysni og I andaliga luvnån ta det kjem til Freistingar. Fua og luka vid andaliga naturna kvita hesten, så vinner du. Gjør vi det ikke, så vinner gamla naturen. Svarte hesten. Kan ein vinna av Freisting? Sverige ja. Besta firmynden Jesus. Det sent nemlig at Jesus var frøstaur. Så vi sutja her, så Freisting I grunden ikke synd. Vi sutja Jesus var frøstaur, men han synda I omgantui. Ungen tatje slapp av festa råt I hans sinne. Til okkur mennesker vinner syndiga naturen, ekkert kjøtt at ein Freisting løyer til syndiga tankar og syndiga tankar til fall. Så gjør han gyrdene ferna genga vi fostre før hun synd, og ta synden fullvaksen før hun deia. I stedet for å bortovisa skøyvun tankon, så har vi et linde til å underhalda, oppmuntra og njóda hese skøyvu tankar. Det som Jakob sier til I Jakobsbrevnen hendingen vi Batsebo og David I 17 Samuelsbok 11. Her ein Freisting fører til skøyva tankar og skøyvu tankar til fall. Hvordan fettler hintrykvande og I Freisting? Jo, han fettler I Freisting ved å si ja til holde, til gamla naturerna, og vi luvga Freistingene til syndiga tankar. Færa vi til hendingene vid David og Batsebo, så såg vi hvordan David fettler I Freisting. Så David, han får en spaseret ur av tæsjonen, og ser en kvinne be seg, som han faktisk ikke kan gjøre vi. Men kvært han gjør at han har det som avgjørende. Og I såg langt at I vers 3, så David fattelende sin, og I tankon sin. Og I vers 4, så synden langt og hent. Vi leser videre at David røyner dilja syndene, ved å sende mannen til Batsebo I bardeia at dodja. Så I såg hvordan gjød hendan synden verer, som I grunnene bare byrja I som Freisting.
frøsting. Hvordan kunne vi så vinna av frøsting? Her det 6 hattar at vinna av frøsting. Og jeg tror at det ikke bare øyn, men vi har bruk for dem ødlom. Hvordan vinner vi av frøstingene? Jo, vi har sier nøy til holdet, og vi er lunga til nødjo naturene. Røyn ikke stande med frøsting vi ekner styrke, til ta det visselig at vi fatla. Nummer 8. Les Bibeln. Les henne og lær deg noen vers utan det. Således at du kan gjøre som Jesus gjør det i øyemørsene, da han var frøstaver. Du kan lese hendelsene i Lukas 4, der Jesus sverar og vinner av satane, øynens vi bruker vers ur Bibeln. Hvordan skal hin unge halda ved sin røyna? Jo, vi at halda seg etter året tøyno. Jeg går med året tøyt i hjertene, for at jeg skal ikke synde mot det her. Neste fyrir ta i mammadun, bøtstøyen, og en arbeidsfell eller stjordun trakka de tattnar, så hugsa om et skriftsted som kan hjelpa der i hese løte. Og et godt er å bia hese versene. Nummer 2. Bi utan at djevast. Bi god om hjelp hver fyrir to vir frøstaver. God vil gjøre deg kraft at sikra om du søker ham. Og et annet Jesus gjør det var frøstaver, det var å bia. Han ber nemlig lærersvennerne vær ikke bia for at det ikke skulle falle frøsting, anten til røyer, men hold det vøkt. Legg mest til vætje og bie. Vætje, det vil si at du vætjen og altså særlig etter hver frøstingon du særlig av vøykerfyrer. At være vætjen og vite hva du vøyker kan hjelpe til å være fyrrøyger på frøsting. Til det om det en floksfelle til som velger å trekke deg tattner, så kan du på forhånd bie, så at du veler åren at du først reagerer vid tålene og eimjukløyga. Nummer 3. Løyda sammen vid fjellegstrykvande og ikke den godlese. Læt jeg kunne gjøre gæt og kvørest øren så vi får hver annan å brenna i kærløg og gå om verskon. Og ikke til å pæta komme sammen så som sier ikke som. Hettar mest ikke vi skulle omgengas godleis. Vi kommer jo omgengas teg i arbeid, skola og framveis. Men tøymon og jeg vidda vittna fyrir det jo ekore og vi verden. Men vi tar ikke lovtekk og tørra verslig og njøtingen som drittskapet, utilhørlig kjente og framveis. 4. Jotta sinter tøyner bøyna veien. Så kjøtt som du har vært væro vi at du sinta og i huksan åri eller gjer, så bli god bøyna veien og fyrirgjeving. Så sinten ikke skal slippe skapa mer råt og spill. Nummer 5. Vær opptidsen av gode. Vær visjen for han. Og han sier at letar hender du verksmie djevelsens. Til ofta tar vi til å lyde om å være og vi tjekkon ta lattast av fettelig frøsting. Som David han først spaserer til å tæsne. Kanskje han kjetse og hei og lyde om å være for herran. Gjer gode tøyt likam og tøyna orsko. Ta vi for å virka for god, ta for vi da varnast. Gå så velja nek til gjerra i tjenastene til gode. Så nek mennesker røkka, så nek som bråten og fattelen i sint. Så nek som har tørva at to viser døymon av Jesus. 6. Hungra hina gamla naturerna. Minns du hesten? Ja. Gjer du svart hesten og ikke at eta. Altså vel etter hva du leser, hva du lustar etter, eller hva du hikker etter. Og hver du først. Tjej. Før hina nødjo naturerna. Vær opptidsen av Jesus og let han være tøyt og avhammal. Og da du husker om Jesus, så kan du ikke huske om sint. Og vårt jo er vi kommer å lyres okkar idol, til som vi dyrka eller tilbya. 17 Korint 3:16 sier at vi kommer å lyres Jesus, og vi tidsjer tronen i årsens spekle som Bibelen. At det var seg sjølva som avhammal, ber vi seg urik. At det var Jesus som avhammal, ber vi seg glede. Så at enda, samme gjør hos gammel vi vera, og hos nek vi kommer vita om Bibelna, så færre vi det være først om vi venter okker egen fra Jesus. Jeg har vi ofta sjål, giv vi etter uifrøsting, heldre enn å beres imot henne. Men her, så kunne vi være så takksom for tål og hjertelig gods for okkom. To i skjefer fettler hin rattvise og kommer atra føtter, men god leis vil rent kodel ta i vannlukkan kommer. Så løsningen av en rattvis personer en som fettler, men kommer av føtter atra. Og det gående kjøtt for til og med. Vi tar at de fleste har sett sitt alida god, så kan hin tryggvande vinna av hverjer frøsting, og man søker seg styrke og gode. De som skikrande, de grunda Bibelna, de bia, og mest av ødlån, de djeva ikke opp, så de vite at god ikke vil givet de opp. Som du struis vi en synd, og i det at la akkurat bort nå, så minst til, hvis du tryggvande, så god vi tvinna li, og han ikke er hjelpa til av løyene, og djeva til styrke. Dette var Dina fra VAKURLEIKI.FO. Neste torsdag blir evnið eitt og hins tryggvande. Vi ses. Bye!